Wagwan, Wagwan, välkommen till en ny episod av THM Podcast. Mitt namn är Adit Pasha, jag är som vanligt med mig här av Ballestar. Och idag har vi med oss en Trondheim grafkonge, en kunstner generellt jävla hygglig type. Och han kan också vara med på utsmycket bydelen imorgon, vet du. Han heter Tor Erik Bugge Pedersen, a.k.a. Byggeklosser. Välkommen, välkommen mannen. Tack, tack. Är du i släkt med en viss annan känt Bygge Pedersen som står bland annat Bygges fyra, eller? Ja, det är färre med det. Men har du hört om Bygges fyra, eller? Ja, jag har hört om det. Ja, Bygges fyra, för de som inte vet, alltså, det var ju kanske den gruppa som var kanske som, alltså, den första gruppa som hade Beatles, vad det heter, Beatles-status här i byen, alltså. Och den spelade ju, de startade ut med att spela en del som Beatles-låter, gjorde de inte det? Jo, en Beatles-medley, ja. Startade här på Lamonskolan, tror jag, på... Ja, att man vet om vänner. Fett. De har ju varit i Norges toppen och de har varit i Europa-toppen, no, inte sant? Mm. Så det är... Det här är liksom en god gener det här, vet du. Det är mycket talent i familjen. Ja, den alltså. Men när vi snackar om alltså, det jag nämnt med utsmycket bydelen, alltså, så vi kan ju starta med det som kanske du är mest aktuell med nu. Alltså, Slippen som tidigare varit känt för att vara liksom sån, alltså, för postterminal och liksom, inte sant, söppelfylling och sådana ting. Håller ju på att bli alltså, en helt ny bydel nu med urbant präg och sånt. Och där har du varit tagit mig in för att rätt och slett smycka ut bydel med graf och kunst. Kan du fortälla dig hvordan det kom blev till? Jo, det startade egentligen med att jag tror det var 2018 så var jag och en kompis, Marius, han bodde av oss. Vi har varit taggade i ett Facebook-inlägg om att vi skulle komma upp till Morsjön och dekorera en stor väg där i förbindelse med Gründeruka. Och jag har kjent med en som heter for Thomas Eidsøne, en väldigt flink spindoktor eller vad så kallar det. Och han hookade oss upp så att vi fick måla en stor väg där då. Och för vi drog dit så satt vi hem till Marius och han och tegnade, spann upp med ideal då. Så fant vi ut att Vefsn kommune har en hane i bydelsvapnet sitt. Och så fant vi bryggerekka i Morsjøen, så lagade vi det på en stor väg då som var... Tror du med 6x11 meter eller noe sånt. Wow, det er svære greier det der. Ja, det var kult det. Og vi brukte jo sånn 3-4 dager på det. Det var litt mer arbeid enn vi hadde regnet med, men det ble bra resultatet. Og han Thomas da, han ble jo bedre kjent med, og han klarte å fiske opp en vegg på ladebekken mellom Lademoen og Lade, som jeg tror det var Heimdal Eiendom som eide bygget. Og da fikk vi fri tilgang til å male graffiti på det da. Jeg og Thomas og flere kjente graffitiartister fra Oslo som kom opp her til Trondheim for å ordne her. Og for tingene var at bygget skulle rives etter en stund, så vi fikk lov til å male så mye vi ville på det. Og det gjorde vi jo. Og etter at det skjedde så fikk jeg Thomas kontakt med Heimdal Eiendom. Som refererte han videre til Kjelsberg gjennom den kaffe... Ja, og de har jo basen med på Slippen. Så det er jo Kjelsberg som har... Lager Elve blant annet. Ja, Lager Elve, og det er mathallen, ja. Mm. Så det er Kjelsberg som har gitt oss oppdraget å utsmykke den undergangen, en undergang som er... på Slippen da. Kult. Og etter hvert så blir det faktisk mer utsmykning, det er da ikke bare undergangen, og det har vært masse forskjellige artister som har vært der og bidratt og malet pisa og litt stencil art og det er litt sånn forskjellig. Fett. Laget sånn paradis, sånn gamle, kastet en stein nå. Ja, ja, ja. Så det har vært et artig prosjekt da. Unnskyld, bare forstå. Jo, nei, etter det så har det ballet litt mer på seg, for de har jo fått ganske mye bra feedback, Kjelsberg da, på her. At det er godt likt, og vi synes det er artig at folk liker det vi gjør. For graffiti før, det var litt sånn, nei, det er kriminellt, og forbinder med litt sånne ting da. Og nå når vi ser at folk synes det er artig det vi gjør, og ja, det gir oss et sånt pådriv da, til at ja, sånn, herre, herre kan vi jo holde på med videre. Mm. Og det har gjort det sånn at vi har faktisk flere vegger som kan bli tilgjengelige for oss nede på Slippen da. Så kult. Så uten at jeg skal snakke for mye om det, men det blir mer da. Det er akkurat det, sånne ting når du får den tilbake med deg, jeg gir ekstra mye motivasjon for å jobbe videre og få fram den kreative siden. Åja, ja.
Men när du på när du ska jobba på när du ska jobba med ett slikt projekt liksom, hur går du fram? Har du några idéer, utgångspunkter som du går efter eller har du liksom prövar du och liksom hur går du fram? Akkurat på slippen jobben så fick jag ju en flata i undergången som jag höll på med och så tänkte jag att hur kan jag lag något som folk kan känna sig igen i förhållande till jag är väldigt stolt av Trondheim och byn där jag från liksom Ronata så satt jag jag kan säkert prova något Trondheim som motiv som folk känner sig igen och så tänkte jag på en fyrstikaska tror jag så tänkte ett lys eller vad var så såg jag på lightern så ja jag kan faktiskt smätta in lite silhuetter av Trondheims ting och så kan jag faktiskt bli något bra för att de flesta som har vuxit upp i för min ålder har sett det fyrstikaska och känt det tioårtornet och fästningen och såna ting alltså då det egentligen önskade att ge något tillbaka till byn jag kommer från som jag vuxit upp i då. Är det liksom via graffiti att du blev intresserad på kunst eller är det andra ting som förde dig till graffiti liksom? Ja, när jag gick på barnaskolan så var det tre fyra andra i klassen min som var väldigt flink till att tegna. Och för jag hade väldigt god kontakt med så han lärde mig att tegna lite som blyanttegningar, tegneseriefigurer och lite som skyggelägging och det syns jag var ett artigt då och faktiskt hjälpa på med och så lärt storasystrarna mig faktiskt hvordan man kan lägga tredimensional graffiti i bokstäver. Det var väl i 1988-89 och sånt. Så det syns jag var ett artigt då och skrev något Tor Erik som taggeskrift på skolböckerna mina och men jeg har aldri liksom, for å tagge noe mye ut, helt til en kamerat av meg, jeg tror det var i 95, og han får mye tusj på seg og skriver taggen sin, og jeg spurte liksom, hvorfor han får gjøre det. Jo, for da kan de som vet hvem jeg er, kan kjenne meg at jeg har vært der tidligere, og, liksom, og da ble det litt sånn, ja, dette kan faktisk være litt kult, og jeg var litt god til å tegne, jeg var kjempegod, men ja, det var litt sånn artig da, liksom rebelsk og ja, og fulgte på å tegne litt med tusj da, og spennende og da, og til sånn, borte filmene som så og da. Så, ja, og etter det så ballet han bare på seg, og vannet fikk noen bra karakterer på ungdomsskolen i tegningen da, så søkte han meg videre til videregående på tegning for noen farge på Brunnerhåndsskolen, og kom inn der og da møtte jeg jo flere folk som driver med tagging eller graffiti da, som ikke kom fra området mitt, men fra andre plasser i byen. Og da liksom, utvekslet vi tegningene til hverandre, og det var der jeg hørte fra en kompis en rappgruppe av Vålox, den norske hiphopgruppa. Og der jeg fikk høre om det for første gang da, og jeg på Walkman sin, en kassett med Vålox, og det her norske folk som synger om graffiti, og det var så tøft det der. Ja, man kjenner seg igjen i det. Ja, så vi kalte jo tegning for noen farge, for tagging for noen farge. Det var ikke sånne gutter som gikk den linja, og så de fleste var litt sånn hiphop og litt graff, så. Da ble den jo bare bedre enn den. Den har hållit på med till vart så. Men hur kände du den här övergången liksom från att gå från papper till liksom vägga och såna ting liksom hade alltså fick du någon pekepinn från någon av de äldre gutterna där eller var det liksom att du bara rätt och slett prövade det på egen hand? Ja, man började ju först på egen hand och fick tag i sprayboxar och prövade något på väggen. Det var det är inte lika lätt att tegna på ett ark som att bruka sprayboxen på väggen. Det fant vi ut ganska fort då. Det var ganska vanskeligt att få det likt som på tegningen. Och så slet vi lite där med att få tag i sån dysa alltså fat caps där sån heter den plastikbiten upp på. För att det som var med på den boxen som vi hade att börja med då, alltså quick marlinga, den var dysa ganska smal. Så vi, ja, vi fant andra måter att finna tjocka dysa på bland annat vi tok av de sånn på inn på bensinstasjoner og sånn, for da var, brukte de på sprayboksene våre, så var det streken tjukker. Da tok det kortere tid, og ja, det var litt sånn ymse metoder for å få i sånn dysa, da. Ja, det var ikke plutselig at man kunne google seg frem, liksom, til at det er det som er så kul, liksom. Man måtte være kreativ på den tiden der, liksom, og det var litt sånn word of mouth som spredde seg, liksom, om man skulle gjøre ting, og ja, så hadde vi jo hørt rykter om at i Oslo så var det jo Mothership Connection, tror jeg, i popbutikken het. Ja. På arkaden, der hadde de litt graffitiblader og dysa som du kunne kjøpe med, da. Så mora mi kommer jo fra Oslo, fra Vetvet, så var jo ofte der om sommeren og besøkte på mormor og morfaren min, og så jeg får jo tråla T-banelinja på Vestli, det var fra Vetvet, da. Så jeg tråla femmelinja og tok bilder av graffiti som de
sånn forbildene mine på den tida som alle morsagrafene var sånn hets og doe og poker, det var liksom store gutter, og det var litt kult da. Så jeg tok ut hjemmeen til stoppen, fortet meg til bildet, og så det neste stopp og tok bildet og tok meg hjem, og det var ikke helt stuerent å ta bildet eller, for du kunne få trøbbel med det, i hvert fall i Trondheim. Jeg har hørt om flere som har blitt stoppet av politiet for at de har tatt bilder av graffiti, da, sånn, så... Her jeg var jo i 1996-97 tidlig, ja, noe sånt, når jeg får trådene ned der da. Mm. Ja, det interessant, det sånne ting jeg ikke visste om, at man kunne bli straffet for å ta bilder, for man blir kanskje mistenkelig gjort for at man holder på med noe sånt selv. Mm. Ja, så det er veldig interessant at, man, at det var så strengt. Ja, på den tiden så var det jo noe som, altså det var jo, var det ikke i Oslo, noe som heter for Tegger, den kampanjen der hvor de skulle liksom sånn ta alle de her, altså det ble laid in security selskap til å ta folk liksom som var ute og eller liksom gjorde graffiti ut på liksom T-banen eller liksom andre plasser. Jeg er glad ikke jeg var så tøft i Trondheim da, men vi var jo ganske nervøs og ja. For du startet på 90-tallet da, men her graffhistorien i Trondheim går jo tilbake faktisk til 80-tallet. Jeg har hørt rykter om liksom altså undergangen opp på Moholt og sånne ting liksom. Er det, husker du noen av de her gamle hodene liksom, som var fra 80-tallet, var de like aktive på 90-tallet også, eller var det noe som forsvant med deres generasjon, at dere overtok rett og slett stafettpinnen etter dem? Ja, den, jeg vet hvordan undergangen vi snakket om på Moholt, fra den dobbelte undergangen jeg har hatt med Moholt-kirka. Nettopp, nettopp, vår studentby og der, ja. Og det er jo ikke langt unna der jeg vokste opp da, så vi var jo opp der og kikket og ble inspirert da. Det, N.A.T. tror jeg stod, og så var det Løva som var laget, og... Ja, og Babylon, så, Kingdom is Falling, yes, og Rage, Jeg er med i den der, jeg spilte i en musikkvideo min, en som sjel spilte i den undergangen der, for jeg var, jeg husker, jeg bodde på Moholt en periode, vet du, og det her var gode minner fra den tiden. Så når vi på 80- og 90-tallet, var det noen forskjell i hvordan dere laget graffiti sammenlignet med den generasjonen før dere? Ble det noen forskjeller der? For det er så mye sport, så bruker det være forskjell i forhold til hvordan man spiller, og så spiller utvikler seg. Var det noen forskjell i forhold til hva dere fokuserte på sammenlignet med de som er før dere, eller? Nei, det var ikke så veldig mye forskjeller, egentlig, for at når du først begynner med graffiti, så er det, da er det ok å herme etter liksom idolene sine, kanskje finne en... Hvis du skriver A, B, C da, så finner du en kul A der, og så finner du en kul B der, og så en C, og så noe andre. Så da er det greit å kopiere første året, ish. Men hvis du fortsetter med det etter flere år, så blir det frowned upon, og det er ikke noe populært da. Mm. For du skal liksom klare å bygge opp din egen stil etter hvert. Og jeg er jo litt inspirert av 80-tals graffiti, der skriften var mer tydelig. For det var en vinning at det var om å gjøre og gjemme graffitien sin. Mm. Så at det var egentlig meningen at andre graffitiartister skulle skjønne det, og ikke politi og folk som ville oss graffitiartister ha vondt. Da. Så da var om å gjemme graffitien, men jeg har litt mer trua på... Jeg har gjemt graffitien min, ja. Men jeg har litt mer trua på å ordne litt tydelig graffitien, sånn at folk som ikke driver med faktisk kan se at det står... Ja, det er ordene som vi lager da. Nettopp, at det ikke blir så abstrakt at på en måte motivet forsvinner oppi det her. Men er det noe sånn, altså sånn når vi snakker om de her generasjonskløfter og sånn, liksom, var det noen lokale helter som var for dere den yngre generasjonen, som dere så opp til, altså som var for den litt eldre generasjonen der, eller? Ja, ja, det er jo den i Moholt inn i gangen da, den Løven, det var jo Teen og Rage, hva vet de seg? Teen og han Teen der, han hørte vi at han hadde flyttet til London. Så vi visste jo veldig ikke hvem det var, hvordan han så ut og sånn, men det var liksom, ja, den undergangen på Moholt, det er den feteste graffitien som jeg har vokst opp med da, i mitt lokalområde. Så vi lurte jo på hvordan i helvete de hadde fått til å lage dere graffitiene, for de er ganske stor. Så vi fikk høre da at de to pisene i de undergangene var laget liksom, lovlig da. De har fått lov til å male dem. Okay. For at det har kommet til å ta veldig lang tid å lage dem der. Sånn i forhold til hvordan utstyr vi hadde på den tida. Dere var sikkert på laget på slutten av 80-tallet, midten av 90. Det har kommet til å ta veldig lang tid å få gjort det der da på en natt for eksempel. Mm. For når vi får ut om natta og sprøya, så hadde du gjerne alt ifra en halvtime til maks en time på deg før du måtte
stikke av igjen da, for å kunne møte på folk og da, ja, du får litt av noen adrenalinkick når det kommer folk og forstyrrer jeg mitt oppe, sant? Så det jo litt av buzzen med å holde på at jeg slapper unna, sant? Men det jo ikke bare solsynshistorie der heller, så folk kan jo bli tatt av, sant? Men nå har det blitt litt mer stuerent med graffiti og det synes ikke jeg noe gærlig da. Nei, jeg synes det var så jævlig kult også av de generasjonene som kom også i ettertid i Trondheim her, at de har latt den der pisen på Moholt stå i fredag, ikke sant? Så hvis den fra slutten av 80-tallet liksom, den står jo den dag i dag, og det er jo veldig sånn, veldig kult at folk lar den stå i fredag, altså. For det er liksom ikke mye respekt generelt liksom som vises i, fra noen, altså, og folk liksom i forhold til det der skjulte reglene og kodene man hadde på 90-tallet, liksom. Det har forsvunnet litt med årenes tid, men heldigvis får den her stå i fred, og vi håper den står lenge etter også. Var det allerede noen kunstnere innenfor liksom, det på en måte litt mer etablerte kunstmiljøet som inspirerte deg på den tiden, eller var det mest graff du var inspirert av? Jeg har jo gått kunsthistorie på skolen, og så Salvador Dali synes jeg var litt kult da. Som de klokkene som smilte, og elefantene med små føtter og liksom Dali har jeg alltid likt da, liksom fine overganger på fargene og Van Gogh da, synes jeg har vært litt kule bilder som har sånn røffstrek og ja, vi har jo skjedd opp til andre graffitiartister fra andre plasser i verden. Sånn som var i Oslo og fant inn Mothership på Nexion-butikken, så kjøpte jeg med meg graffitiblad da. Ja, det var jo gull for oss graffgutter i Trondheim, så skjer det bladene, og vi ble inspirert derfra da. Ja, det var nesten sånn Playboy, Men dere lager sånne store bilder som dere lager på i Morsjøen, ikke sant? Er det mye matematikk der, hvordan dere skal få inn den brygga og få det til å passe, eller tar du bare rett fra følelsen hvordan du føler for det, og når du skal tegne den brygga? Ja, ja, på den veggen så måtte vi tenke litt logistikk, ja, på en måte, at vi laget et rutenettverk på skissa som vi hadde laget, og så laget vi ruta på veggen, og så brukte vi det for å trace, men altså brukte vi jo sånn kritsnor og lift, og det var litt litt mer arbeid enn vi hadde regnet med, ja. Da grunnet vi veggen kvitt først, og så delte vi opp veggen i ruta, og så fylte vi inn ruta nå etter skissa. En kjent kunstteknikk egentlig, og bruker ut det til å overføre, da. For jeg vet, jeg får ikke helt å ta på frihånd når det er så store vegger. Men små vegger, da er jeg lettere, da. Ja, det kan jeg tenke meg, for det er noe så svær overflate å få det til å virke i intakt, så det er ikke enkelt. Altså, jeg sliter med det når jeg skriver på tavla og får alt på en linje. Jeg kan tenke meg det som svær vegg, så det er mye større utfordringer. Men er det, altså sånn, jeg har blitt kjent med noen av de her gutta som var aktiv på 90-tallet, særlig på slutten av 90-tallet og sånn, og jeg vet at det var jo en del sånne folk som var litt mer aktive enn andre, og det var jo fordi de hadde jo hele natta for seg, og jeg vet at det var en del rus med inn i bildet, inn i graffmiljøet. Kan du fortelle litt om det der? Har du noen erfaring med det, eller? Jo, det har vært det mye, ikke alle som fungerer, men det er en del rus, ja, i graffiti-miljøet. Mye røyking av hasj, og kanskje litt amfetamin for å klare å holde seg våken om natta, og da får han jo skrevet så mye han kan da, på en natt, og ja, det var ikke alt sammen det gikk helt bra med da, så han inkluderte meg selv, og det har vært litt mye rus i vending, og det førte jo til liksom problemer senere i livet da, til innleggelse på psykiatrisk, og ja, det det er ikke passet for alt sammen, men det har jo lært mye på å være innen det systemet der også. Så, ja, skulle helst ha vært foruten, men har jeg vært foruten, så har jeg kommet hit i dag igjen. Føler du at, du sier du har vært innlagt og sånn, føler du at det har hjulpet deg på veien, eller føler du at det har vært mer til hinder for deg liksom, å bli innlagt eller komme inn i det systemet der? Nei, det har klart hjulpet meg, ja. Har ikke jeg vært lagt inn når jeg har vært det, så har jeg dessverre ikke vært her i dag. Så enkelt er det. Og jeg er veldig
veldig glad for at jeg var sint der og da, når jeg ble lagt inn, for jeg skulle ikke legges inn. Jeg var jo kjempefrisk, jeg hadde ikke noe problem. Men det er jo sånn at han tror at han er supermann og klarer alt, og så merker han i ettertid at nei, det var ikke helt sånn som vi trodde. Mm. Så hadde jeg vært for psykiatrien i Trondheim for min del, så hadde, da hadde ikke jeg suttet her nå. Det er jeg rimelig sikker på. Mm. Så jeg ble jo en skygge av meg selv, og de, det var jo litt rus inn i bildet der, og selvfølgelig jo. Har ikke de flinke flere på Østmarka gitt meg den medisinen og den pleie eller omtanken, jeg kan så kalle det, så nei, for jeg vet 50 kilo når jeg ble lagt inn og gikk opp 25 kilo på 3 måneder på kosttilskudd og god mat og, men det var noen tunge dager eller uka til å begynne med da. Jeg skal ikke gå noe mer inn på det, men... Men hvordan var det? Var det et familiemedlem, eller var det venner, eller som steppet inn og på en måte fikk det innlagt deg, eller... Nei, det var jo mora og faren min, da. Som generelt, og fastlegen, selvfølgelig. Så... Og jeg har liksom, i det rusmiljøet der og da, som jeg var i graffiti-miljøet, så var det ikke så mye... gode venner, det var jo mye gode venner også, men det var mye sånn hvem som er hottest og kulest der og da, og så går den, ja da dundas med noen, så er det ikke noen som bryr seg av meg. Mm. Så jeg oppdaget jo hvem som var venner mine når jeg først var inn på sykehuset der da, hvem som kom og besøkte meg og ikke, og det var ikke noen mange altså, i forhold til det, hvor mange jeg hadde kontakt med. Ja, du, der på sånne, det, ved sånne tilfeller, det er svært at man oppdager også hvor, hvilken støtte man har, ikke sant? Og det er jo til syvende og sist, det er ytterst få venner, og så er det mest familie der som alltid er der. Mm. Men det er jo folk, ikke sant, som ender opp med å bli innlagt, enten når det gjelder helseproblemer, eller liksom, altså fengsel og sånne ting, liksom, som ender dessverre opp og innser det der, liksom, ikke sant? At det man kanskje ikke har... at ikke alle vil ens eget beste, eller at folk er generelt kanskje ikke interessert i noe annet enn seg selv og sine ting. Men den dag i dag, altså, du sier du har vært innlagt, det begynner å bli en stund siden, eller du har vært der, eller? Ja, over 20 år. Over 20 år, ja. Men føler du at det er en kamp den dag i dag, eller? Jeg glemmer jo ikke det som har... skjedde innpå der da, på en måte, men jeg går nå på neuroleptika eller medisiner, og ja, det, jeg har nå blitt større på det, og siden det er så lenge siden, så får jeg ofte spørsmål fra venner, og så sier jeg meg som, du Erik, du var jo lagt inn for over 20 år siden, så hvordan gjorde du det når du fikk problemer med angst, og familie og gjerne liksom fremstå som ikke, kanskje ikke en supermann, men en normal, jovial person, da, sant? Så, ja, det er noe vanskelig å holde opp den maska hvis den har det tungt gjennom lengre tid, og... ja, så folk har kommet og spurt meg om råd, da, hva gjorde du når det var sånn til deg, og jeg har det litt tungt nå. Det jeg mener, da, det er jo kjekt å kunne dele av erfaringene mine, og gjerne høre på hva andre folk har issues eller problemer med, da. Mm. Så av og til så kan jeg jo hjelpe folk. Ja, og ofte undervurderer man seg selv hvor mye man kan hjelpe andre folk. Det er bare å fortelle om sine egne erfaringer kan hjelpe andre folk som tror de er alene om det der, og noen som kanskje tror de ikke, det er ingen som har opplevd sånne ting. Så det er bare å dele historier, så de kan hjelpe veldig mange. Og jeg har opplevd så mye rart og uforklarlig, og det er tragisk der og da, men i ettertid så blir det litt, nesten litt komisk over hvordan det er holdt på da, sant? Så det er ikke sånn at nederlagene litt så artig der og da, men når det har gått i stund så er jeg sånn, uff, jeg gjorde det der, liksom, det var ikke helt bra, sant? Så. Ja, man får se en lekse og ikke noe annet, altså. Det er også en stor triumf at man kommer til den fasen hvor man kan flire av ting som er veldig seriøst før i tida. Og det er jo også veldig motiverende for andre som er, vi opplever ganske tunge stunder at de kan komme til den fasen at det der blir nesten bare bagatell, ja, at man kan flire av det.
Mm. Ja, hadde jeg vært for galgenhumor til meg, så hadde jeg vært like frisk og rask som jeg er nå, på en måte. Jeg må klare å se det lille positive i det store mørket jeg er i. Hvis den har den evnen, så kommer den seg faktisk ut av gropa, eller hva jeg skal kalle det. Men det er jo vanskelig å få til alene, og det er jo ikke så mange som vil spørre om hjelp. Men alle som vil ha hjelp. Og spesielt tenker jeg at det er ganske vanlig problem for mannfolk. At de holder sånne ting inni seg. At man, det blir nesten som svakhet. Så det er jo at, ja, det, forhåpentligvis blir ting mye enklere fremover. Ja, for vi er jo kanskje den første generasjonen som snakker åpent om det her. Så jeg kan ikke huske at liksom fedrene våre eller den generasjonen der snakker om noe sånn psykisk helse eller noen sånne ting. Så det er jo noe som er relativt ferskt. Og via historien som jeg underviser i, da, så vet jeg at spesielt de eldre generasjonene som har opplevd veldig mye dritt i konsentrasjonsleire, krig, hva det måtte være, de holder inn i seg. Mm. At de forteller ikke om ting de har opplevd, ting de sliter med. Nei, man skjuler det gjerne med en annen. Det er så veldig fint det du nevner med galgenhumor og sånne ting, altså sånn. Mye av de greiene som for eksempel, vi kommer jo fra Bosnien, der Bosnien-Herzegovina, og der var det jo krig, og mye av de måten man klarte å få hverdagen og til å gå var humor. Jeg husker når vi satt for eksempel, ikke sant, altså, du har en hel blokk liksom, ikke sant, som sitter i kjelleren mens det er granatering liksom utenfor, og granater flyr og fyker, og du hører eksplosjoner, ikke sant, og der var det jo liksom, ned i kjellene, det var jo ikke noe skriking og ropning, det var jo vitsa, ikke sant, vi slo av vitsa, vi snakket, og vi prøvde liksom, ikke sant, og diffuse the situation, liksom, ikke sant? For det var såpass alvorlig, men liksom, hva skal du gjøre? Og i de sanne situasjoner, jeg tror også at man får litt annet sånn perspektiv, mens jeg tror også at når man virkelig er i nød, ikke sant? For i det får man de her refleksene som liksom, som er reelle der og der. Men jeg tror også for våre generasjoner, altså sånn, vi opplever en del sånn utfordringer som det er liksom vanskelig å vite nivået på, liksom. Jeg tenker også det er veldig mye å si med tanke på hvor den farta samfunnet utvikler seg i, og den måten vi lever på, at det hele tiden er tidsfrist av ting man blir ferdig med, om det, uansett hvordan jobb man tenker på, så er det ting man må bli ferdig med innen den tiden, og ikke minst teknologien som utvikles. Det er veldig mye input som hjernen blir påvirket av, utenfor, ja. Som evolusjonen har gått veldig fort de siste 20 årene sammenlignet med foregående flere hundre år. Historien, ja. Mm. Men var det mest angst du slet med da, eller den tiden når du ble innlagt? Ja, det var jo angst, og jeg ble veldig paranoid. At jeg, i forhold til hvordan livsstil jeg levde, så det skjedde mye rart, og som jeg ikke helt fort har forklart en dag i dag, eller. Og fikk jo for meg at folk var etter meg, og ja, ganske, det var ikke noe lett å være med da, altså. Så jeg håper at folk blir flinkere til å prate om sånne ting, for det er veldig tabubelagt. Så som du sa i sted, at foreldrene våre, der skal ikke snakkes mye om sånt. Utad så skal det være perfekt, og folk skal ha jobb, og hagen skal se fin ut, og huset skal være malet. Men det er ikke alltid sånn innen husets fire vegger, så der er noe annet. Så folk må bli flinkere da, til å si ifra. Jeg var ikke før heller flink til å si hvordan jeg følte og hadde, men jeg har blitt bedre til det. Og det er ting som jeg har plukket opp innen behandlingen jeg har gått gjennom nå. Og jeg håper at bare folk blir flinkere da, til å si hva jeg mener. Og, ja, det blir litt tøft i kanskje et kvarter, 20 minutter, men så blir det bra etterpå igjen. Når man først begynner å ta opp sånne ting, og jeg har lært veldig mye om meg selv, etter innlegget sånn, og jeg har jo ikke, først har jeg tenkt over hvor mye konsekvensene av valget om jeg personlig har gjort før. Jeg har bare, jeg kjører på å ordne seg i morgen, men jeg gjør ikke det i virkeligheten. Kanskje på internett, i spiller eller noen filmer, så, men det er ikke sånn i den virkelige verden, altså. Mm. Det har jeg fått smertelig erfart, så har jeg gjort mine blunders opp gjennom årene, og så det er ikke noe jeg kan gjøre med, og jeg kan si unnskyld for det. Men det er jo veldig, veldig fint at du nevner det der med at liksom folk må snakke om det her, og det er jo det vi har vært veldig åpne også i denne podcasten her, og det er litt av grunn til det, og for eksempel, liksom, jeg vet at liksom, når man skal behandle ting som posttraumatisk stress, sånn som mange folk som gjennomgår det, ikke sant, uansett hva slags lidelse, det som var i utgangspunktet de startet ut med,
behandles ju stort sett där vi att ha, alltså vi att snacka ut om det, vi att face alltså de grejer som man sliter med i vardagen där. Sen vi är in på det där med psykisk hälsa och särskilt mäns psykisk hälsa, så är ju en av de mest aktuella tingen idag är ju det att den domen har ju nu ankommit i förbindelse med Johnny Depp versus eller det blir väl Amber Heard versus Johnny Depp där, jag vet inte vem som har de anklagar varandra ja, på ja. Den grejen där liksom sån här är det, har du någon tanke om den grejen där eller är det den enaste saken som hela världen är en ja, nej, jag har inte följt med så mycket på det, men jag har följt med lite grann på det där och det är ju lite sån nytt eller uvant, jag ska säga att jag går andra vägen, att det ja, nu vet inte jag helt hur jag ska få att förklara det, men att det är hashtag man too istället för me too. Ja, faktiskt. Jag känner, det är inte bara me too vägen, men man too vägen, ja. Jag må innrømme att jag hejar lite på han, för jag har trott att jag såg det inne, men jag blir lei meg när jag hör sådana ting om idolet mitt, och det, den burstade babbelen på en måte. Jag var farsken, jag trodde han var en cool fyr, liksom. Jag håpet att det här är fel. Mm. Och det var ju det ifølge dommen då. Och så är det sånn viktigt att skille lite med när man blir anklagad för någonting och selve dommen. För det är ofta att man när man blir anklagad för ting att man sätter en dom att de har automatiskt gjort det. Ja, det är som det har varit hela världen när du kikar på det, Johnny Depp saken och Amber Heard, men vad som sker med hon då, sån där syns så lite faller i land då utan att banden sitter så det är inte artigt att vara hon som ska. Ja, så det är ju inte något om gör och han sa hur sa ja. Du gjorde det eller liksom, så han sa jag är glad för att Johnny Depp inte var så fel som hur sa. Mm. Men jag syns också synd på hur då på att ja. Vad ska hur nå sånt? Mm. Ja. Det är en örfin balans här det där sånt, så det är så lätt att tippa över på ena och andra sidan. Ja, för det här var ju första kanske sån rättssaksreality, bortsett från liksom om man ska se på 90-talet O.J. Simpson-casen ja. Där som också var väldigt sån viral för den tiden, men liksom det här är ju kanske den första hvor folk fyllde med live där och där liksom på sändningen var enaste dag det var nog. Och så stora namn, inte minst. Och så stora namn, ja. Som så känt skuespelare och som också väldigt känt. Så är spörsmålet igen, hur mycket ska man blanda sig in i andra sin privata ting och där liksom. Men om mycket något annat, det som har varit fint med denna saken att det här satt, alltså det har satt liksom sådana här mäns rättigheter på agendan. Jag har gjort lite research och så har hört att du har någon, varit aktiv inför sport. Och det är några historier bak det där, så kan du fortälla lite mer om det? Nej, vad är det där? Jag gick på barnskolan, så jag spelat för fotbollgruppen Fredi. Mm. Vi skulle spela fotboll mot ett lag som var året gammalare än oss, mot Strindheim, uppe på Fredibanen. Och ja, tre i hvert fall av de spillere på Strindheim-laget var jo kompisene mine fra nabolaget, og ja, kjent gjennom venner igjen. Jon, så hører jeg meg til storyen her da, for at faren min, han ville at jeg skulle bli flink i fotball, og jeg var ikke så god i fotball. Og jeg ville heller ha datamaskin, så jeg kunne spille dataspill på. Nei, ikke i Trondheim i Rosenborg, kan ikke du satse på fotball? Ja, ja. Så sa han til pappa til meg, så jeg kunne få meg datamaskin, altså Commodore 64, som var det shit da. Hvis jeg skorret mål, så skulle jeg få meg Commodore 64. Og da trente du. Ja, jeg prøvde jo å bli god, men jeg spilte jo i forsvar, så var det en liten sjanse for å fått av å score en mål, og skulle man spille mot Strindheim på Fredibanen, og så ja, det ble jo målfest for Strindheim sin del. Så vi tapt 18-2. Å fy faen! Jeg scoret mål. Du skulle men det var selvmål. Ja, da måtte jeg jo score en mål, så jeg ringte jo faren min, og ja, nå er jeg to forkamp mot en Terje og en Frode, beste kompisene mine, sant? Og
jag skulle ha mål. Åh, hur bra liksom. Jag var själv mål. Det är helt bra lall liksom. Det var ett försök då. Men så ett par år efter på så spelade vi turnering. Jag skulle helt kolla vad det var, Quick Cup tror jag var. Så spelade var spelat Fredrik upp med två lag, alltså Fredrik 1 och Fredrik 2. Men vi hade bara en keeper som vi växlade mellan lagen. Så plötsligt så måtte vi spela Fredrik 1 mot Fredrik 2. Ja, det var märkligt. Och så då visste jag att för att tränaren tog toppa en laget så var det på laget med de bästa spelarna som hade keeper. Alltså fan, nu kan jag farska med att skåra mål alltså. Nu spelar jag mot Buddy som mina sån så jag skårade tre mål i en kamp och så för ni då vart det datamatch. Oj. Sluta att spela fotboll alltså. Mission accomplished liksom. Ja. Du fick nog ut av det fotbollskarriären. Ja, klart för. Ja. Efter det så började jag på taekwondo då. Det syns jag var mye mer intressant att hålla på med än fotboll. Mm. Att jag hade några briller och liksom, var lite sån reject på skolan så ja, det kom och var kjekt att lära sig. Fick lite disciplin och lära sig att försvara sig själv. Och det är kanske lite så så det är generationen som huskar Bruce Lee liksom och det är kung-fu-filmen är liksom Bruce Lee, Jackie Chan. Ja, ja, ja. För att gå lite över liksom sånt över till något helt annat så sån de sista åren så har du ju hållit på med konst och du säljer ju bilder och liksom här olika konstverk. Du har ju haft utställningar har du inte det? Jo, jag hade två utställningar på Ila brunnstation i pubben eller vad ska jag säga, nere i Ila. Och det har varit intressant. Jag har fått sålt någon bilder, inte varit så mycket men några och det gör lite grann med mig att folk som inte nödvändigtvis känner mig men lika bilder av mina och då ger mig som pådrivningskraft att fortsätta att hålla på och måla bilder där rätt och ja, de sätter ju pris på det arbetet som de inte kände, alltså de kände det inte, de bara ser fint bilde, någonting som de liker och köper det, det som du kanske känner gott och inspirerar. Oh ja, det som driver mig att fortsätta att måla. Så jag hade en utställning med en andra konstnärer på där platekompaniet var för i Mongata, som var Sandesgata. Mm. Det är artigt att se forskjellen på konstnärerna och som är lite sådär med graffiti och jag har mer trua på estetisk pen graffiti där det vackert då och se på istället för någon som för exempel höll på med abstrakt graffiti som det kallas där det ska se lite sån trashy ut och är lika bättre som pen graff då men det var sin smak då. Kan du tänker om när du går runt och ser hur olika som graffiti på det bänkar som krusidull bara gjort som på 2 sekunder. Kan du tänka om en sån typ graffiti? En signatur, tags. Nej, sån jag har ju slutat med det för länge sedan. Mm. Men liksom det är graff det då. Folk säger ju att graffiti och tagging är två olika ting, det är egentligen inte det. Men för att kombinera graffiti med sån tisa som är stora bokstäver och färger och sån så ser man på tagging som en signatur. Sån är personlighet som kjempefornøyd med tagging för jag har ju varit det för jag har ju har dessvärre tänkt lite grann så men jag har slutat med det nu från vi taggar för exempel hvis det är en ny by, hvis det är utlandet så känner jag mig igen så brukar jag taggen till att navigera för jag känner igen hej här var jag igår då måste vi gå till höger för att komma till andra så måste vi gå till vänster för att komma dit. Det fungerar faktiskt. Men med personligen jag föredrar graffiti pisa då och inte så mycket signatur. Mm. Men det är på en måte att bli stor på vad man tar för att tagga lite så. Mm. Så jag brukar ju mycket av det jag lärt på videregående skolan i teckning från färger och dekoratörlinjer då. Jag brukar mycket av det i malerier mine og graffiti-pisa da. Så når jeg skal lage en ny kunst nå, så spør jeg alltid kjæresten min, liksom, hva synes du om det her? Og da sier jo hun sånn, kanskje litt sånn, ja, endrer litt på den ene fargen, prøver å gjøre det sånn, og det er jo gull verdt for meg å
hör inputen och det är inte utan att målarna mina är fina en gång då kan jag säga si, eller jag vill ha gjort sån och så har jag varit jag har inte varit för att göra det så har jag haft så mycket utställningar och ja mm. så när jag hade tungt i livet så har jag producerat mycket kunst när jag har det bra så producerar jag mycket och hvis jag inte får det producera så tärger jag mig själv till att laga något för att kunsten känner gärna I bölgar så att det kan vara gå ett halvår utan att laga något Och så plötsligt så kan jag måla 10 bilder. Mm. Och så kan vi rulla igen så nyckeln är liksom att smida medan det är varmt och bara pace på. Och ja som sagt som jag sa tidigare har jag varit fra Julia som pådrivs motorn och så har jag ja, har jag kommit att laga den första gaske motivet runt den och Særdebuveggen laget på en sjokoladefabrikk det et ganske kult motiv da. Det vises jo fra veien når du kjører fra Særdebu sentrum mot Trondheim så en stor vei der på en sjokoladefabrikk kult. Meium sjokolade heter de de lager veldig god sjokolade og lakris den jeg veldig stolt over jeg har brukt lang tid for at du må jo ta hensyn til vær og vind og Om det går som formaling så må du bestille etter nytt, og det kan gå tomt I Oslo på OFT, så heter det en butikken som jeg bestiller maling fra Oslo Farge og Tusj. Så, ja, din, ja jeg trenger noen som sier at det du gjør bra, Torik. Så at når du har det litt tungt gjennom tidene og forskjellige årsaker, så blir det veldig mye fokus på feilene man gjør. At, han sa det, eller du gjorde noe feil og sånn, sånn, så jeg ikke noe sånn jernmann jeg, så har jo litt sånn ja, hvis du får høre liksom, og venner og familie trenger at du gjør feil så lett å fokusere på det det mye lettere å fokusere på feilene man gjør inn de gode tingene og det liksom feilet som jeg har gått I flere ganger opp gjennom livet, lenge siden også, at man blir så redd for å gjøre noe feil at når man først gjør noe riktig, så blir man jo kjempeglad, sant? Jeg har vært på Buran, og der har jeg sett noe av kunstverket ditt. Jo, utenfor Ladejalen pub, der har jeg ordnet på midtskilleren, der det skiltet av veien og sykkelstien, da, på en måte. Der har jeg målet en cheeseburger, og noen tomatklaser og en ostebit. Målet noe pent å se på så jeg ble faktisk litt dårlig at jeg lagde det, for jeg glemte å ha på meg gassmaske så jeg ble litt sånn løsemiddel fjern ja, det var ikke helt jeg regnet inn I planen ikke skade, vet du du må bruke forsikring på det bruke gassmaske så der kom det masse folk innom og sa hei og syntes det var litt kult det jeg holdt på med og det var noen år siden laget det nå har jeg begynt å falme bort litt dessverre, for det så mye trafikk og exhaust der men det litt kult at du har knekket til det også. Definitivt, jeg synes det mye finere når de gjør, fordi veggen ble stått opp først og så sto den der naken vegg, ja. Ja, men etter at du holdt på der så ser det mye finere ut ja, det jo flere folk som har malet den nedover det men litt stille at du la vekket til Mm. Jag hoppas att de gör färdig I miljöarbete snart in här I Sverige som det här de har hållit på nu I kan börja bli 10 år. Vi stränger en miljöarbete där vet du men jag syns det var intressant också I förhåll till det som när det psykiska hälsa det du nämnde I sted så som I förhåll till det där med att liksom som mer blir positiva tingen så typ positiva tillbaka med din man får ändra med att gå och liksom när överhode på en och bara liksom att man kanske ignorerar det men man ändrar upp hänger sig upp I de här små detaljerna som kanske är negativa och det är gärna de folk som är kanske sån mest talentfulla som kanske som är väldigt fokuserade på kunsten sin som kanske tänker mest möjligt så nå men så har det skapat mycket av den goda kunsten som vi ser idag liksom liksom så när det blir den kunsten det har varit god butik för någon särskilt efter att den har dött vet du så vet du vi nämnde ju vi nämnde tidigare Van Gogh han hade levt ett tungt liv men vi har basket jag har basket socker här idag så det vi representerar kunst idag vet du Jag tänkte flera gånger när jag bodde för målt och så flera gånger när jag kört upp backen från en rundkörning. Vad kallas den vägen? Dybdalsvägen. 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 Ja, var en rundkörning ner mot Nardo och Lerkendal och upp mot målt. Så har jag brukt en god stund på
gjøre veien litt bredere og skjønner det prosjektet der jeg brukte god stund på. Men så har jeg fått noen svære vegger, store tre vegger, hvor det egentlig ingenting på. Og jeg har tenkt flere ganger sånn at det sikkert mange kunstnere som ville gjerne tatt seg det arbeidet og smykke ut. Gjøre det litt finere. Mm. Altså det å få litt farge på byen. Hva du tenker om sånne ting? For det inntrykket jeg får ofte at det investeres ikke noe særlig mye i den type utsmykking og kunst. Jo, det har vært ganske kult å få jobben der da, og jeg kunne gjerne stilt opp og ordnet det, ja. Men tingen er at det er noen lover og regler for deg. Mm-hmm. For at det er såpass nærme en trafikert vei. Aha. At jeg kan ta oppmerksomheten fra sjåførene og det er trafikkfarlig, rett og slett. Jeg vet ikke hvem det er som justerer, om det er veivesen eller politi eller hva det er for noe, men det, jeg vet at det er noen regler på det der. Så det er sikkert derfor at de er grå inne, og selvfølgelig så kan vi jo ferdig om natta. Jeg tror det kommer til å bli fjernet ganske fort. Man har hatt på et lag med noen middel på veggene, så du kan ta det bort fort. For at, jeg skjønner veldig godt hva du mener, men det er noen regler på akkurat tre der. Ah, ok, så når man kjører at man ikke er oppmerksomhet, det skal gå på den kunsten? Mm. Aha, ok. For det er trafikkfarlig. Nå når vi nærmer oss slutten, er det noen shoutouts? Du har noen ting du har lyst til å si? Ja, til dere da, i hvert fall. Og shoutout til Skøg, og Pombas, og Inge, og Julie selvfølgelig. Mor og farer min, og ja, folk som jeg ikke har nevnt, dere er ikke glemt, dere vet hvem dere er, og ja, Bugatti da, for Valentinus, pizza og kjøpa. Big up! Odor da, skist og skinner. Det. Tusen takk skal du ha. Og så tusen takk til alle sammen som har fulgt med oss så langt, og jeg håper dere ser neste episode også. Tusen takk, følg med videre, subscribe, kom gjerne med forslag om hvem vi skal snakke med, og gjerne skriv i kommentarer for hva dere syns om denne episoden her. Peace out, party people! Adios!